ut, og da synes jeg på å forestille at jeg fører kroa I helga. Traff du noen I helga? Nei, jeg traff ingen. Hvor gikk ikke bra? Jeg gikk hjem, jeg var så trappet. Åja. Jeg håper jeg får lukke av meg neste gang. Ja, det har jeg lyst til. I believe I can see the future. Cause I repeat the same routine. I think I used to have.